kan jeg fortælle dig en hemmelighed. Jeg altid syntes, at landet deres er vakkert og forstyrrende. Da jeg kom hit som barn, fortalte de meg historier om skapninger og monster i skogen. Mine egne barn er fortsatt i Tyskland. Jeg savner familien min så veldig. Så nå er jeg her igjen. På jakt etter de monstrene i skogen. For tre dager siden prøvde en liten britisk kommandotropp å utføre et raid ved hjelp av en tekniker her. Angrepet lyktes ikke. De ble drept og vi fanget dem. Vi vet at noen er der ute. Bare fortell meg hvem det er. Det finnes utallige historier om skumle skapninger i de norske skoger, løytnant. Men da du burde bekymre deg for, det finnes ikke der ute. Du har ikke vært der så lenge, har du? Vet du hva ditt anlegget gjør? Hva det produserer? Jeg trenger ikke bry meg om slike detaljer. Jeg trenger å vite om det er flere soldater der ute. Altså, du vet ikke, eller du vil ikke vite. Jeg anbefaler deg å snakke med meg. Om ikke, blir du sendt til Tyskland. Og der kan utspørringen være mye mer ubehagelig. Vannet i dette anlegget er mye mer enn essensielt for krigsinnsatsen, løytnant. Folket ditt skaper et monster her i denne bygningen, fatter du? Fiender forut.
Greit. Greit. Drei MP-Schützen in einem Nest. Hielt uns mit Sperrfeuer in Schach. Ich habe keine Sekunde an Egon gezweifelt. Er nahm seine Waffe. Wir kommen und holen euch! Einer von
von denen! Bra. Det funker.
Unser Vaterland! Da drüben sind sie! Noch Hilfe hier drüben! Større enn jeg trodde. Signal!
Fassade. Und bleibt konzentriert.
Moment. Hvor mange er det der inne?
Må være her i nærheten. Solveig? Mamma? Hva gjør du her? Fulgt etter deg. Prøver å redde livet ditt. Ja, det finnes viktigere ting. Det synes ikke jeg. Bli med hjem. Solveig? Kan ikke dra hjem. Tyskerne bygger noe forferdelig. Vi må finne ut hva det er. Jeg og du. Hva har skjedd? Skadet i deg? Nei. Weber våger ikke. Jeg er for verdifull for ham. Det kommer flere soldater. Vi må unngå dem. De burde bare dra. Hvor skal vi? Jeg må finne noe viktig. Følg meg. Kom snart. Pass døra. Skynd deg! De er her. Skynd deg! Vent! Jeg leter fortsatt. Flere. Vi må dra. Nei, vi må finne ut hvor de oppbevarer. Søren, mamma, nå! Fanta.
Vi må sabotere hele anlegget. Hvorfor det? Dette ikke vårt ansvar. Vi må komme oss ut. Du skjønner det fortsatt ikke. Vi må stoppe dem fra å produsere mer tungt vann. Jeg tar meg av kontrollene her. Du må gå ut og stoppe sentralen. Hva snakker du? Ikke kast bort mer tid. Gå! Vi møtes på brua. Come on.
Kom igjen. Lastebilene. Nå med sjansen. Fort! Før de kommer seg fra Bro. Vi følger etter dem. Det er ikke i vår vei ut. Jeg får ikke styr! Hallo! Oppe! Stopp! Vær så snill! Senk våpnene! Og kommandoen! Og kommandoen! Solveig! Det ingen kommando. Det datteren min. Meine Tochter! Ikke en dråpe. Forstår du? Yeah.
Jeg er tom for ammunisjon. Langsam verrückt, wenn du mich fragst. Er hat doch nicht mehr alle Tassen im Schrank.